Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Doom fra 2016. Nå er det lenge siden jeg har spilt det spillet her. Ikke tenkt på last played-greiene, jeg vil bare sjekke hvor jeg startet når jeg hoppet inn her, for jeg husker ikke sist at jeg bare oppå si var ferdig med et oppdrag og så gikk jeg rett ut, så jeg holdt på å starte på noe som ikke vi hadde sett før, men jeg stoppet meg selv, heldigvis. Vi tar continue game, så ikke jeg fortsetter å skravle det her, men ja, jeg har ikke spilt det spillet her på en stund nå. Jeg vet ikke hvor mye vi har igjen, men jeg synes det var... Jeg vet ikke hvem jeg snakket med om det greiene her, men jeg tenkte på det for en liten stund tilbake, at det spillet her er veldig moro. Men jeg klarer liksom ikke å spille det kanskje mer enn en time, kanskje to liksom hver gang, for det er så mye intens shit som skjer hele tiden, i hvert fall når du liksom skal gå ut og drepe... Drepe fiender og sånt da. Few have ever seen the stone, but if you came to us for a reason, you might be able to see something in it we haven't. Ok, nå vil jeg ikke avbryte skravling her, men ja, det er en stund som jeg har spilt det med, jeg synes det er veldig moro. Men ja, det er mye shit som skjer hele tiden, så det blir litt sånn mentalt sliten, for det er så mye intens action hele tiden, og hvertfall når du går ut og dreper disse, det er vel når du tar ut hjertet av de der... greiene som er på mappet, så det blir liksom litt sånn horde mode som dukker opp da liksom da, så ja. Uansett, jeg skal slutte å skravle nå, nå skal vi spille, vi har vi maks liv? For det er jo, nei det har vi ikke. Få mer liv, 150 er maks, ja ok. Og så må vi finne mer ammo, jeg husker, ja, når jeg kikket litt sånn kjapt på det opptaket jeg gjorde fra forrige gang, så var det litt sleit jeg med ammo. The demons prophesized his return. If he awakes, it could jeopardize the entire mission. Snarere du knife og sånt eller litt mer. For he is the only one who can stand against them. Oh, det var granat. Sorry. Nei. Jeg hører dere, men fra hvor? Ok, her må jeg. Jeg er sikkert litt rusten nå i starten, men det får bare være. Det er som sagt en stund siden jeg har spilt her, så jeg får bare vende meg til det. What the fuck? Siphon grenade? Three stages when prime the grenade release... Ok. Vet du hva, vi får bare teste det ut. Det får bli et mysterie. Jeg vil heller teste det ut enn å lese om det. Og så ser vi der hvor vi skal løpe, ja, stemmer det. Hva er det du står og peker på? Ok, you better watch it. Better watch yourself. Åh, det er ikke så lurt! Det gikk bra det. Jeg tror ikke det egentlig gjorde litt vondt, men... Ok. Det er sånne små... What the... Små du der, og så har du knifeina. Der, ja. Det er vits å bruke store ammo-greier på de små, hvertfall. Men disse er derimot. Hvor er... Å faen, jeg er så rusten. Jeg husker ikke hva jeg gjør det greiene her. Er det granat jeg har nå? Å, eksplosiv dude. Nei, så er det de skjoldudene. Å, de har jeg ikke savnet. De har jeg absolutt ikke savnet. Å, damn. Og så er vi nødt til å melee dem for å få... Litt liv tilbake hvis vi mister det. Fuck you. Jeg kjente at jeg var rusten, altså. Og bare å finne fram riktig våpen til hver gang, og jeg jo... Jeg prøver liksom å bli litt vant til, liksom, en... Nei, what the fuck, det var motorsaga? En er vel pistolen, ja, og så er to vanlige hagle. Tre er SMG slash assault rifle grei. Der er heavy assault rifle. Plasma rifle, var det det var, ja. Så er det rocket launcher. Jeg kommer ikke til å huske av det, men nummer 6, ja, jeg digger en shotgun egentlig. Chain gun. Ok, ja. Men jeg går rundt med den her, for det er den jeg er mest fan av. Super shotgun. Oi, oi, oi. Men jeg trenger ikke å bruke det på de små dudene. Ah, faen. Ikke noe. Helvete. Der skvatt, ass.
the fuck, jævla søl? Åh! Hva det jeg? Jeg prøver å velge den der jævla super shotgun. Der. Er så rusten. Og så er det ammo-greien da. Jeg må finne en sånn ammo-crate eller et eller annet, for det... Det var det i de tidligere Doom-spillene, at de er litt gjerrige på ammoen. Det er vel... Jeg tror det ammo-crate. Der ja, nå fikk jeg en del ammo. Der ja. Nice. Nå snakker vi. Ok... Du vet ikke om det er der vi egentlig skal. Ser sånn ut. Faen, det er som noe så jævla lyd. Åja. Ja, ikke sant. Åh! Ja. Er det egentlig inn... Jeg tror det er egentlig inn der vi skal, men jeg vil gjerne... Se hva som var her. Det var secret, ja. Det var det jeg tenkte. I found a secret. Kan hoppe ned her også. Er det egentlig der vi skal? Det er et annet. What the fuck? Og så var det sånn map igjen. Shit, det er så lenge siden jeg har gjort det greiene her. Ja, fuck it, vi hopper ned her. Åh, crap. Er det en sånn der... Hjertegreie vi skal kødde med her. Ah, crap. Ah, crap! Åh, fy faen, ja da. Åh, vi er tilbake, ass. Back to this... Åh, fuck. Back to this shit. Det er en sånn... Jeg tror ikke jeg skal ta den før jeg starter det greiene her. Ok, vi får prøve oss på en sånn her enn da. Her blir det alltid så jævlig intenst. Jeg vet ikke om jeg er klar for det, men... Vi får prøve. Åh... Han er rød, ja. Nice. Ok. Der kom han, ja. Han har jeg ikke savnet. Ikke savnet han! I det hele tatt. Lån ammo, jeg akkurat begynte å bruke den, jo! The fuck? Nice. Bitch. Jeg venter bare på den der heksa som driver og flyr rundt, ja. Kom igjen da! Please? Hallo? Der ja. Helsinke. De tåler det litt, men det var da faen meg måte på. Han sikter, og jeg stemmer det. Der var han, ja. Granat for deg. Man, jeg hadde ikke flere granater. Crap. In your fucking face. Bitch. Ok. Bruke den der, det er naglet der opp. Ok. Hva stemmer der, ikke den der, ja. Vet, da får man at jeg må reloade! Ok, jeg glemte helt den der power-upen her da. Det er en power-up, er det ikke det? Jeg tror hvertfall det er det. Haste? At det er kjappere? Åh, helvete. Wow!
Ok, så det her var bare et rom for... Fuck, ok, ups. Det var et rom bare for å liksom ha en sånn... Ok. Hva er det du skal? Kom tilbake! I just wanna be your friend. And by friend, I mean killing your ass. Ok, det er maks av det. Jeg tror ikke det var noe mer her da. Tror jeg plukket opp alt. All ammo nå. Ja, ok, det var seriøst bare et rom for... Oi, oi. Hva er det her for noe? What the fuck? Ok. Ja, det var det gjort. Så vi må vel gå... gjennom her for å komme oss tilbake. Nei, what the fuck? Olivia activated the hell wave from somewhere inside this facility. I did hope she could rise above their influence. I was wrong. She proved to be weaker than I thought she'd be. Ooh. Ooh. Skal vi se, combat support drone, weapon modification, herregud, hva er det her for noen greier da? Tror jeg er oppgradert, ja fordi jeg er oppgradert, ja, mobile turret. To transform the weapon barrels into mobile turret, det høres kult ut, men hva er det jeg bruker for noe? Så at jeg purchaser, men hva er det jeg bruker? Ja, fuck it. Ja, det er jo, ja stemmer det, vær sånn. Per greia, stemmer det. Ok, nice. Sure. Sounds good. Ok, det var... Åja, det var bare for å komme seg opp hit. Det var liksom en litt sånn belønning for... for å finne den secreten da. Rett og slett. Ok, jeg har helt klart å bruke motorsaga. Hvem er det som er motorsaga her da? Q? Nei. Faen, jeg husker jo ikke det greiene her, det er så lenge siden! Hva er sånn keyboard, keybindings, crouch, ja, fire weapon, melee, switch weapon, Q. Ok, men hvordan, jeg må jo vite hvordan jeg bruker motorsaga, chainsaw, G. BFG pistol, ok, BFG. What the fuck er BFG? Det er den, ja, ok, og så er G motorsaga. Nei. Så, den er grei. Ok, jeg kom herfra. Kan ikke gå der, ikke gå der. Her har det skjedd saker og ting, ja. Det er så mange forskjellige veier å gå, føler jeg. What the fuck? Out of map, ok, ja. Det er off, what the fuck? Tror det var kontroll fuckings granat også. Weapon upgrade point. Very nice. Det er mye greier å finne her, ja. Det er helt sikkert. Shit. Du har satt fast på et punkt der. Too bad for you. Too bad for you, bitch. Brukte opp ammoen på den agra snart allerede. Og her er det jo veldig viktig at du har ammo da, så det er liksom ikke et spill egentlig som kan drive og være så gjerrig på ammo.
Altså det er noe annet med The Last of Us for eksempel da, for det er litt sånn zombie-greier. Må liksom scavenger for supplies og sånne ting, men ikke det her. Ammo er jo liksom noe av det viktigste vi har her egentlig. Å daven, det var ikke noe igjen av han, nei. Du har et skjold. I don't give a fuck. Granat, vær så god. Flere granater. Fuck, var det laser, eller? Han har han der, ja. Oh! Au. Prøv opp det. Asshole. Ok, ja. Jeg vet, jeg regner med at jeg går riktig vei, siden det bare fortsetter og fortsetter, men det er, det har vært et par punkter hvor du kan gå andre veier også. Til deg også. Åh, oh, daven. Okay, det var et veldig spesielt bord. Jeg skumpet bare litt bort inn, og så fløy den til helsike bortover. Det er liv, har vi har fulgt liv, ja. Nice. Så den åpner seg hvis du trenger liv, da. Virker det sånn. Kan åpne her også. Den der et sted med et sånt hjertedrit, eller? Det er fullt mulig det. Forskjellige veier å gå her da. Å, der. Da var det party. Men jeg her grenner deg. Å nei, han kommer til å vakne, ja. Ok, ok, ja. Not good. Åh, oh, fucking shit. Her var det allerede party her. Er det noe rart at jeg blir mentalt sliten etter en session med den greien her? Tror ikke det, ass. Au, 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 au. Blablabla. Spis ditt eget hjerte, eller hva faen det nå enn var. Oh, den ny! Jævlig til party det var her da! Au! Åh, det er en vei! Crap. Åh! Åh, oh, faen. Det er så jævlig party her at det er ikke moro engang. Jeg tror jeg står litt nærmere når jeg gjør det greiene der, men... Åh! Oh! Seriøst, hvor mange av de svære! Helvete hvor mange av de det skal være, da! What the fuck? Kom nærmere og hold deg unna! Men da, sir! Stay back! Det kan ikke være noe hjertepiss etter det igjen her, for det her er jo... ...faen meg intens nok allerede. Åh, hva i helvete var det? Åh, nei, og så er det de i tillegg, da! Seriøst, da! Enemy spam for the fucking win! Jeg sitter fast, da! Ja. Så glemte jeg til å se den der, da. Holy shit. Hva faen er det dere holder på med her?
Oi, oi, oi.